er det Cecilia Bjurmark her igjen. Jeg går på kirkegården og slås av hvor vakkert det er med de her stenene. Det tenker man ikke på at det er fint det kan være med døden. Og folk tenker så, åh, det er så fint med høsten for det lukter så godt. Ja, men det er jo laven som dør som lukter så godt. Det er ikke mange som tenker på det, men jeg tenker på sånt ibland. Mykje på sistone. Det er så underbar dag i dag, og jeg tenkte så enda så jeg bestemte meg. Om alle bare kjente at de visste når de skulle dø, da tror jeg at de hadde vært lykkeligere i samhället. Eller om man kanskje ikke var så ensam, men jeg vet ikke om det er vanlig å være det. Men ja, man kjemper på, eller hur?